Velkommen til Karmøy kommune informerer. I dagens sending skal du få bli med til Skudeneshavn og det nye sykehjemmet som snart skal åpnes. Samtidig så er det skjer i sjøen for ny skole i Veavågen etter klage på reguleringsplan. Nå henger dessverre skolestart i 2025 i en tynne tråd. Men først velkommen til deg, Judith Vea Noranger. Du er virksomhetsleder for det nye sykehjemmet i Skudenes, og der skjer det saker og ting. Det nærmer seg innflytning, og hva er status nå? Vi er jo nærmest jo noe åpning, vi har aldri vært nærmere. Og vi gleder oss jo veldig til at vi skal få lov å flytte inn i dette nye, flotte sykehjemmet. Da skjer det jo en del ting på slutten også, og nå har vi jo begynt å motta møbler, og ting begynner å komme på plass. Så det er med glede. Vi ser frem til den dagen vi skal få lov å flytte inn både personale og pasienter. Ja. Er det kommet personale allerede som er begynt å øve seg? Ja, vi har ikke begynt med noen øving enda, men vi planlegger opplæring. Og vi planlegger noen dager da sammen med personale, og vi er jo så heldige å få lov til å ha noen dager sammen med hele personalet før vi skal ta imot pasienter. Og det er jo en luksus for oss å jobbe i helse og omsorg. For vi har jo døgnkontinuerlige tjenester, sant? Så vi får på en måte ikke samle alle på en gang. Så det er jo en unik mulighet. Og den vil vi gripe, og den vil vi benytte. Og så håper vi at vi skal få til noen gode dager da, før vi tar imot de pasientene som skal bo der. Ja, for hvem er disse pasientene som skal inn, og hvor kommer de fra? Ja, de kommer jo fra hele kommunen. Det er pasienter som har fått vedtak om langtidsplass. Som skal bo på Skudeneshavn sykehjem. Mange av de kommer da fra Vea og Nordheim og Torfeus gate. Og så er det noen få da som kommer fra Åkra og Fredheim sykehjem. De har fått muligheten til å be om flytting til Skudeneshavn sykehjem hvis de ønsker det og har tilknytning helt der, ja, altså i Skudeneshavn da. Ja, og det ryktes at det er mange som gleder seg. Ja. Jeg tror det var en kjekk telefon å ta til de som fikk tilbud om at de skulle få lov å bo i Skudeneshavn, på Skudeneshavn sykehjem da. Så det ble mottatt med glede, og de som da har fått plass der, de har fått beskjed om det. Så det er en del da som allerede er tenkt flyttet til Skudeneshavn sykehjem da. Så det begynner å fylle seg opp. Ja. Du, det blir åpning om noen uker. Hva skal skje da? Det ble jo først og fremst en offisiell åpning da, med snorklipping og forskjellig. Og så vil vi også ønske befolkningen velkommen til åpent hus, der de kan få komme inn forbi og kikke seg litt om og se hvordan det nye sykehjemmet er blitt. Og det blir da før pasientene kommer inn, rett før det. Ja, det skal de få nærmere informasjon om når det rører seg, da må folk følge med på nett. Men fra Skudeneshavn så skal vi til skole og til Veavågen. For det er ikke bare å bygge en ny skole. Nå kan en klage fra Naturvernforbundet skape forsinkelse for den planlagte skolen på Vea. Og tidligere, for halvannet år siden, så lagde vi en film om hvordan skolen er planlagt. Ja, det blir jo veldig fint når vi skal bevare den Bambikollen bak her, til det blir et naturlig element i skolegården. Nå står vi her på tomta til det som skal bli den nye barneskolen i Veavågen. Det var kommunestyret i Karmøy kommune som i mai i fjor bestemte at vi skulle lage reguleringsplan for ny skole her. Og bak oss så ser dere det flate området som skal bli skolegård for skolen, mens selve bygningene skal ligge lenger vest mot dalbunnen og videre mot Østhusneset. Ja. Det er droppsen. Her vi står nå på parkeringsplassen, så skal vi få ny kjørevei inn fra fylkesveien. Vi stenger den gamle. Balbingen bak oss blir flyttet, og der blir det droppsone for foreldre og buss. Bak oss her så ser du hovedtyngden av skoleområdet. Det er her de mesteparten av lekeapparatene skal være. Vi skal prøve å bevare en kolle som kalles Bambiskogen. Den vil vi prøve å bevare sånn som den er i dag, med mest mulig trær, sånn at det blir et naturlig element i skolegården. Vi vil også prøve å lage til en bekk som går gjennom dalen, som skal bli en naturlig del av skoleområdet.
Planforslaget som vi i administrasjonen har utarbeidet, det skal behandles politisk i hovedutvalg teknisk og miljø den 15. juni. Og etter det så legges det ut på offentlig ettersyn i 6 uker. Her håper vi at dere kommer med innspill og merknader til planforslaget. Vi har også planlagt et folkemøte, eller et nettmøte hvis vi ikke kan møtes fysisk, for å fortelle mer om planforslaget. Når planen er vedtatt, så håper vi at selve skolen er klar til 2024. Velkommen til deg, Eilef Stålesen. Du er kommunalsjef i Teknisk. Jo, takk. Nå er det kommet innsigelser mot å bygge den skolen som er tenkt på ved, den som akkurat har sett hvordan det var planlagt. Kan ikke du forklare hva det egentlig der klages på? Jo, det er Naturvernforbundet som har klaget inn vedtaket på reguleringsplanen. De har klaget inn til statsforvalteren, for de mener at det ikke er hensyntatt naturmangfold på tomta. Det er jo tidligere at det er jo regulerte boliger i dag. Sånn sett hadde vi ikke forventet at det er noen som klager på at vi skal gjøre dem til skole. Men de mener at det ikke er kartlagt godt nok, det mangfoldet som finnes der. At det ikke er hensyntatt godt nok når vi først skal bygge ned et område. Og, ja, så det ble, de klagde inn, og med statsforvalter opprettholdt både vedtak i kommunen da, i august. Ja, statsvalteren var enige med Karmøy kommune, ja, i det som ble gjort. Ja, men så kom det mer klager. Ja, de klagde inn på ny og ba om at statsforvalter omgjorde vedtaket. Og samtidig sendte de også til Sivilombudsmannen. Sivilombudsmannen er jo Stortinget på sitt kontrollorgan med forvaltningen. Og da har Sivilombudet bedt om en mer forklaring, utdyping i begrunnelse for hvorfor de står ved vedtaket. Og bedt Naturforbundet også svare på dette. Så dette vil jo ta litt tid før de har fått inn svaret de ønsker for å ta en vurdering om det er rett. Skal jeg nevne også at det også klagde inn til departementet, kommunaldepartementet. Det er også opprettholdt både statsforvalteren og kommunens vedtak. Og det som jeg hører her når du forteller om klagene, som det er selvfølgelig helt lovlig å klage, ja, det må vi jo slå fast. Ja, ja, det er noe rettssamfunnet vårt at det skal ha mulighet. Og det er bra, men det som jeg hører det er at det kommer til å ta tid før vi får svar. Ja, dessverre. For alle de som ønsker skole, så er jo det trist at vi får en utsettelse. Og vi var jo godt i gang, vi hadde planlagt dette. Vi var klart å sende ut prekvalifisering og starte anbud for at vi skulle ha skolestart på høsten 2025. Og dessverre nå, med den tiden vi ser det tar, så ser vi at det er vanskelig å få skolestart 2025. Og derfor har vi sendt en notat nå til formannskapet og kommunestyret, hvor vi ser at konsekvensen er at vi i samråd med skole ønsker at vi forbereder oss på at vi har oppstart i skolen høsten 2026. Ja. For det er ikke sånn som et bolighus hvor du kan flytte inn når det er klart. En skole trenger noe mer planlegging med så mye elever. Så det må stå klart til skolestart, har jeg forstått det rett? Ja, det stemmer. Dette har vi diskutert med skole, for vi kunne selvfølgelig starte skolen på høsten, eller kanskje vi tenkt med ja, etter nyttår, etter en liten vinterpause. Men av erfaring så skaper det veldig mye uro og forstyrrelse i driften. Hvor en skal drive innflytting midt i skoler. Derfor har ønsken å bruke egentlig sommerhalvåret det å få flytte inn og flytte utstyr, møbler, sånn at det ikke forstyrrer det skolen skal gjøre, det å ha en god skole for eleverne. Ja. Så da velger en heller å utsette oppstarten 1 år. Ja. Takk til deg, Eilef. Og denne saken skal altså orienteres om i formannskapet på mandag. Nyttige info om det som skjer i Karmøy kommune og om politiske saker, det finner du på www.karmøy.kommune.no. Takk for nå.